tidligere på farmen. Den nye storbonden er verdens beste søster, Alina. Alina ble igjen storbonde på gården, men ikke alle ville at hun skulle få sin andre finalekniv. Jeg tenker at hun er nok med han. Ja, hun er mer enn nok med han. Frank ville bli førstekjempe for å få Finn Olav ut av farmen. Og Olav hjalp til med treningen. Det er ganske tynt her ute. Tar du dette ned? Nei. Da legger jeg ikke logge på seg slakt. Fire utfordrere ankom gården, men bare én får til slutt bli. Stemningen ble tydelig preget av de nyankomne. For nå skal vi ikke bak noe mer. Ok, jeg har fått to rader. Tone har jo vært med å plukke poteter, men hun klarer ikke å gjøre to ting på en gang. Hun har sikkert plukket ei bøtte med poteter når jeg har tatt tid. Ta det sakte og sikkert. Ok. Nei, jeg tenker jo at jeg har jo fått en god kontakt med de aller fleste mannfolkene der. Opp i senga hver morgen. Hey. Du skjønner kameraet bare. Ja, det skal jeg. Er det klart? Oi. Ja. Det skal ikke inn på kjøkkenet. Nei. Hva i himmels navn skal det nå der? Men tenk deg sånn som kommer fire utfordrere her. Duger ikke i hele tatt, enten mot i hauet eller klein eller hva gjør de her da? Du må ikke hisse på alt, Martin Olav. Du må ikke hisse på alt noe. Ja, jeg blir irritert. Det kan jo komme fire arbeidskarer, sånn. Fire som kan bidra til å jobbe. Å gå og syte og klage over alle vondtene. Jeg sier ikke at du har gjort det, men det er det andre som har gjort. Det er helt uinteressant for oss. Og da utfordrer du heller ingen. Så stå på i skaven i dag, så har du en kjempemulighet. Får du vondt i ryggen vel, så strekk deg opp og si liksom, at du skal være med når vi tar pause. Dette er tips for å bli med videre. Ikke, jeg skjønner det. Jeg tar det ikke personlig kritikk. Nei, fint. Ja. Jeg tror spesielt Finn og Hilde, de er veldig gammeldagse i holdningen til arbeid. Fordi det å drive gård kan være mer bedagelig enn det det virker som de gjør. Fordi trivsel øker jo kvaliteten i arbeidet. Nei, man må bare nyte livet litt mer. Hva skal vi gjøre nå? Ja, det var sånn som i går, kanskje. Vi må ta et høy melke, ja. Og da må vi ha høy, fire sekker med høy. De står ikke her. Nei. Så da er vi mye med det først. Det kan jeg gjøre. Men takk for tjenen. Nå kommer Stine opp og hun skal rugge vi, så det hender ikke. Nå er det rett. Ja, takk for det. Det var informativt. Takk for tips. Men begynner jeg. Stemningen på gården nå etter at utfordringen kom, den er borte litt. Ødelagt. Mange er sint. De vakner om morgenen og ikke vil helse på folk. Så det er tydelig at de gleder seg nå til at vi får stemt ut dem som vi ikke vil ha her. Hey.
Jeg tok inn egg i går, og da var det 4-5 egg der. Men det var ingen egg der i dag tidlig. Dere brukte ingen egg i maten i går. Ser ikke vitsen i folkens på å ta egg, altså. Nei, Frank. Jeg tror, du ute og gjør litt farskap? Og det mjølken er med deg. Nei, ikke jeg får skylde på egg og egg. Ja, det jo ingen andre. Jeg kan jo si litt om dagen i dag. Du lurte på om du, Tone, hadde lyst til å være litt på kjøkkenet og lage lunsj i dag. Det er jo veldig kjekt med litt variasjon der. Så fortsetter jeg å se på Voggo med Voggo. Du trenger vel alle mann redder? Ja, Tøgne og Magnil i alle fall, så... Og så har jeg gitt Ørjan ansvaret for felling av tre og alt dette der. Så da må vi ha alle mann alle oppe i skøven. Vet alle hva de skal gjøre, og alle er fornøyde å bli. Ja. Yeah. Mm-hmm. En del av ukesoppdraget er å felle 20 trær som skal kvistes og barkes. Her har utfordrerne en sjanse til å vise hva de er gode for. Da får vi begynne med deg. Hvor er vi merket? Oh, ja, nei, nei. Og vi skal felle 20 trær? Ja. Ja. Perfekt, så du får det, faktisk. Bra. Så fin de blir, da. Ja, det blir veldig fint. Jeg skjønner ikke hvordan du slipper unna med å jobbe så lite. Hvordan faen har du greid å være her i 6 uker? Det er bra. Jeg har ikke jobbet noen ting. Bare slumpa meg under her og koset meg. Og så har de akseptert det. Det er greit, liksom. Og så har jeg spist lite sånn at jeg får brukt lite energi, sånn at jeg ikke tar så mye mat. Eller. Ja. Så denne maten her, det er ikke næring i den driden som er her. Nei. Det finnes ikke det. Du fiser, kanskje du ligger sulten. Ja. Og når det gjelder han Pantata, så jeg har holdt meg litt avstand til den type folkeavslag, så har kanskje holdningen min forandret seg bittelitt når det gjelder meg. Så det var noe litt kjekt også til å drøse med den type folkeavslag. Det var litt kjekt også. Skal vi prøve en krokfing? Ja. Med venstre hånd er du skjevent? Ja, vi kan ta den også. Jeg hører bedre. Fy faen, det var sterke fingre. Hva var det? Du hadde hånda der, jo. Hva var det? Hæ? Skal ikke jeg prøve deg i tautrekking, i hvert fall? Du må ikke si det under middagen etter at hun tok kokfing. Nei, nei. Nei, for det, de vet det ikke. Du må ikke fortelle det. Nei, nei, jeg sier bare at jeg er mye sterkere enn deg. Du sier det at du er sterkere enn meg. Ja. Ja. Det er veldig, veldig tidkrevende støyke. Ja. For det er så mye... Men du må bare si hvis du trenger flere folk. Ja, ja, ja. Men det er liksom... Ja, jeg vil helst skjære det ut selv, for vi har ikke noe annet materiale enn det der, vet du. Nei. Jeg må vise at de har bruk for meg. For... Bantata er sterk og arbeidskar, det også. Selvsagt til å skjære tømmer og plukke potet og sånn, da trenger du egentlig ikke så forferdelig mye kunnskap. Så der tror jeg forskjellen ligger, da, egentlig. Nei, det synes jeg er litt kjipt at jeg får være med å bygge det, og lage den vogga, for det behøves jo. Jeg prøvde jo å være med på det, eller jeg begynte jo på den ene meien og høgge ut, da, men jeg fikk jo ikke være med der. Jeg fikk jo beskjed om å ta opp potet. Det er altså det til sammen 6 speil, og de er 2 stakker. Jeg kunne tatt enten en kort side eller en lang side. Det er det som er tidskrevende. Nei, nei, nei. Det der kunne ikke jeg gjøre, fordi... Det der skulle de gjøre. Jeg finner ikke det. Hva er det med det? Ja.
Det mest irriterende med Tone vel at den tjattra går stup I ett. Hun prater og prater og prater og prater, og skryter på seg litt som som helt åpenbart for meg, at det ikke helt stemmer. Og det irriterer meg. Ja, kommer det til å stemme for meg, eller hvordan blir det? Jeg har ikke bestemt meg. Jeg har ikke bestemt deg. Du kommer litt an på hvordan det går I dag. Ja. Takk, stemmer jeg, dame. Du gjør det, ja. Og det blir Ida, da, så lenge. Nei, han har så lyst til at Tone skal bli her. Hun så arbeidsom og flink. Så interessant. Ja. Det sånn spillet her, altså, vi kan jo ikke få en jente uansett. Nei, for oss, men hvis ikke vi stemmer på samme fyr, så får kanskje Ida flere. Ja, ja, ja. Jeg vet at guttene går til å stemme på Ida. I starten så synes jeg det var veldig kjekt med litt fært blod her inne. Men nå synes jeg det skal bli godt når de reiser, for... Folk irriterer seg veldig over dem, og det fire ekstra. Da merker du godt her inne, for vi har ikke så god plass fra før. Det det siste gang vi på kjøkket nå, da. Min siste kokke. Det ikke du den siste gang du Det ikke sikkert. Ingenting sikkert. Ikke du heller. Tiden inne for å velge hvem av utfordrerne som får bli på gården. Sammen skal deltakerne bli enige om hvem dette skal bli. Jeg gleder meg så sinnssykt mye til valget ferdig og få bort tre utfordrere. At vi blir en liten gruppe igjen, får harmonien tilbake. Og, ja. Jeg tror alle gleder seg til det, rett og slett. Før vi tar en avgjørelse for hvem som skal få bli, så synes jeg at hver av dere skal få fortelle litt. Så da kan vi kanskje begynne med Reidar. Fra første dag som jeg kom hit, så synes jeg at jeg har glidt godt inn I gruppa. Så føler jeg at jeg har litt å bidra med kunnskapen min på forskjellig praktisk arbeid. Tone? Jeg har vært veldig uheldig med det ukesoppdraget dere har fått, for jeg har ikke fått brukt noen ting av den kompetansen jeg har. Jeg føler det at sånn som potetopptakning og kjøkken og matlaging, det ikke noe man trenger så veldig mye kompetanse på. Ja, Ida? Jeg synes jo at dere en kjempegjeng alle sammen. Jeg håper jo selvsagt at jeg kan få lov til å bli her. Jeg lover da at jeg kommer til å jobbe. Så vil jeg nå være med til å løfte stemningen litt, da, håper jeg. Og Bantata? Jeg synes også at jeg kan bidra ved å være sosialt og hyggelig. Hender at det litt sånn sure miner her, og det aldri meg. Aldri sur. Ja. Da kan dere bare ta dere en liten tur, og så skal vi bestemme oss for hvem som får lov til å bli her. Men veldig det hjert, sterk. Altså. Så han jobbet veldig hardt den altså, ja. Lien. Men han råsterk. Ja. For dere gutter, så tror jeg han skimmer. Han sa jo det at han hadde ting han ikke har skrytt av. Han sikkert holdt det litt tilbake også. Jeg har ikke noen forhåpninger I det hele tatt om å komme inn. For jeg har ikke gjort noen ting for å tekkes noen der inne. Jeg alt for gammel til å begynne å skal tekkes og gjøre alle til langs. Ja, jeg ser den. Men det klart, hvis den interessert I å være her lengst mulig, I hvert fall I løpet av de tre dagene, så må han være litt lur. Jeg synes også det viktig å fungere sosialt. Og nå han veldig snill og sier at man skal være litt lur og litt sånn, men det bare handler om å være sosialt oppgjengelig. Og det ikke du. Det sannheten. Og den hard å si. Den sikkert hardere å høre. Men liksom, det det som problemet. Men da kan vi jo egentlig bare få de tilbake da, for å ha overstått etter valget, så det noe litt godt da også, at vi blir ti I stedet for det. Ja, det blir godt å bli ti igjen. Veldig bra. Da har vi bestemt oss. Før jeg sier hvem det blir, så vil jeg bare si at det har vært veldig hyggelig å ha dere her alle mann, og at dere har vært her og lagt god stemning. Den som får lov til å bli her på farmen med oss, da Reidar. Tusen takk for det. Veldig hyggelig. Gratulerer. Ja. Takk for det.
hyggelig. Bra, stå på. Gratulerer. Ja, oppholdet her har vært ganske lærerikt, interessant. Det føles som et lite nederlag også, å ikke komme inn. Det har vært fantastisk. Ja, ja. Det var. Jeg var den eneste som stemte på Ida. Det at hun ikke kom inn, det synes jeg litt kjipt. Hei, vent. Hei da. Ha det. Nå feirer vi lunsj. Velkommen, dere. Takk, takk, takk. Inn i galehuset. Det er veldig hyggelig å bli i galehuset, vet du. Bra. Det var kjempetrivelig at dere ville ha meg her, da. Vi var helt enige, alle sammen. Mm. Ok, det var trivelig. Mm. Alle bare nyte stillheten og bare... Jeg ser ikke på en Reidar som noen spesielt stor konkurrent. Og jeg regner også med at han blir valgt som første kjempe relativt fort. Og skulle jeg da bli andre kjempe, så ja, da får jeg bare ta ned tautrekking og drage til. Skal du og jeg ta en liten opprensing? Nå? Ja, her. Jeg tror det er litt tid nå, hvis det er stille nå, hvis det er sånn at det passer lapskausen. Ja. Jeg har jo tenkt at Alina har levd under et press. Jeg tenker at hun er litt anspent, så jeg kan få til å hjelpe henne med det. Og få litt mer indre ro, holdt jeg på å si, så har jeg lyst til å prøve det. Hilde sier jo da at jeg er lukka og at jeg har litt knyter. Jeg vet ikke helt hva disse knytene er, men da stemmer jo sikkert da. Jeg er jo ikke den åpneste personen. Jeg er jo litt skeptisk også, så får se. Når jeg kjente på Alina, så kjente jeg vel mest på en stor sorg som jeg hadde lyst til å løse opp i, som jeg synes ikke hun fortjener. Nå skal du ligge og samle deg i to sekunder, og skal drikke masse vann. Det er veldig varm. Jeg tror. Og pannen og på høyre side og ansiktet. Jeg håper at Alina vil oppleve det som lettere å være både glad og muligens også lei seg. At hun åpner opp mer for følelser. Ok. Og nå? Hva skjer nå? Jeg har ikke noen forventninger at det skjer så mye akkurat nå. Men kanskje mer i løpet av en dag eller to. At det kanskje ikke går og kjenner etter, liksom. Nei, jeg skal være åpen for riktig. Jeg tror jeg er like skeptisk enda. Jeg må gi deg litt tid og se om det skjer noe. Yes. Pose. Du får vel ha litt oppi gryta også, mot oss det er en liten grønn. Ja, vi må ha litt oppi gryta også. Mm. Kjøt er jo tross alt mangelvare. Og det er viktig at det rette folket får kjøtet. Tenk deg. Eia Frankås driver jo et tøft spill. Altså, det forsvinner veldig mye egg. Og ikke minst kjøt. Nå er det noe virkelig satt bukken til å passe havresekken når jeg og Frank skal lage middag i flere dager på rad, med kjøtt. Jeg tar en bit til og bygger litt, litt på kroppen. Nå disse dagene så har jeg fått veldig fremgang i armene. Jeg klatrer opp, rett opp i et tre uten å bruke føttene og har sprunget litt og kjenner det i låret at jeg har brukt det litt, så det er veldig fremgang disse herrene siste dagene har jeg fått. Så jeg gleder meg veldig til at jeg skal ut i kamp med Finn.
helt utslitt i dag. Savner ikke å være 14 stykker her inne. Ikke heller. Også, det ble for mye. Men nå med utfordrende ble det jo ekstra mye, for de kjente ikke oss. Så da ble det mye snakk over kakling. Det, snakk over det, kakling der. Jeg husker jeg satt igjen med bordet bare, åh, gi fred. Åh, må jeg gå og hente et glass med vatten. Vi er så stakkarslig av og til. Det er skikkelig tatt an det her. Ja, takk som du bor så. Jeg tror at på båten så er han egentlig en kjernekar. Han er verdens beste fyr. Jeg tror han er en kjernekar. Ja, han er egentlig en helt herlig fyr. Ja, jeg har ikke visst den siden. Straks på farmen. Jeg har sovet så godt jeg, etter denne knuteløsningen din. Det var så bra. Det blir dramatikk før førstekjempevalget. På grunn av det vemmelige som jeg fikk i skogen i dag. Så det kommer jeg til å gjøre. Kom til å sette deg alene først i kampen. Jeg skal bare vite. Neste uke. Ja. Det tenker jeg ikke. Det var jævla dårlig gjort. Og i magasinet ser vi nærmere på de hygieniske forholdene på farmen. Grunnen til at vi vasker oss i dag er først og fremst sosial. Du har lagt alle skittentøyet ditt i en haug der. Det lukter faktisk ikke godt her. Det lukter som om jeg skulle dø her innan noe som er død. Det er komposthaug. Et forslag til dere. Dere to. Jaha. Så hjelper jeg meg. Jeg skal ha alle eggene der ute, for jeg skal ha mest mulig kraft og mest mulig næring i meg hvis jeg nå skal i dragkamp. Da vil jeg ha et svar fra deg nå. Ja. Var det du som tok eggene den dagen det ikke var noe? Jeg har tatt et par. Ja. Nei, men som det er det. Gå hjem en deal. Hvis det er farlig, da blir du storbonde, så avtalt. Og du blir ikke ankjempet. Da har vi en deal. Det? Du, det ante meg. Ja, klart det. Det ante meg at han kom og... Men det var ingen som hørte det her. Ja, men du. Nei, men du. Helt greit for meg. Ja, helt greit for meg. Hvis det kan hjelpe han i å få ut Finn Olav. Ja, helt greit. Helt greit. Plutselig så hen Frank ble det ganske god kompis med både Mian og Olav. Så han er da en brikke i vårt spill. Spillet går ut på å få ut en Finn Olav. Han er en farlig konkurrent, så han må vi ha ut. Og da er plutselig Frank, han er irritert seg over en Finn Olav kjempelenge, så nå vil han ha han ut. Så han er egentlig på vårt lag uten å vite om det selv. Ja. Og så to egg og så frokosten i dag. Det er god mat. Ja, klart det. Og skål. Ja, skål. Jeg ser til den. Mm. Da skal jeg også velge første kjempe. Da regner jeg med at det blir han Frank som blir valgt. Han har terget på seg alt og alle med sin oppførsel. Han til og med bedt om å bli sendt i kamp for å få sin etterlengta taudragingskamp med Finn Olav. Jeg har selvsagt oppmuntret han til det, for jeg vet at skuldrene ryker, så blir jeg storbonde. Nei, jeg får gå til å få meg litt flere, og så skal jeg hjelpe henne der med å oppbeskrive litt. Ja. Lite grann bare. Ja. Med der har vi Franken. Nå ble jeg imponert da. Ja, nå ble jeg imponert. Frank gått seg bort. Ja. Jeg vil dit for å se om det var noe som skulle gikk til Ørjan. Kan vi se det? Nei, Stine sa så streden så jeg kjeften ut sammen og kommer med det helves vekk fra skogen, for jeg jobber ikke allikevel. Sa du det? Ja. Det er ikke bra. Kan du bare klare meg? Ja,
Han tar seg litt nær av det, han. Han tar seg nær av Stine. Ja, han gjør det. Men hvorfor sier hun det? Nei, det må gudene vite. Jeg er glad for hvert et lille arbeidslag han gjør, ja. Ja, så tar vi det. Nå skal han jo hjelpe, altså. Ja. Det ser litt morsomt å tenke på det, at vi klarer hvert eneste ukes oppdrag med en mann mindre. Frankan er jo en liten snik. Han sniker seg til den siste 10 minutter av arbeid, så står han der og «Ja, hvordan har det gått her?» Altså, Alina går «Ja, kommer du å jobbe i dag?» «Ja, ja, jeg kommer, jeg kommer». Hun vet han ikke kommer. Det er liksom, de kaster bort tid og energi på en drittunge som skulle hadde seg en omgang med heftig god gammeldags juling. Shibom! Jeg har sovet så godt, jeg, etter knuteløsningen din. Det var så bra. Jeg er jo som sagt veldig skeptisk til sånt. Så jeg hadde jo egentlig glemt hele greina. Men jeg sovet som stein, og så drømte jeg masse rare ting, og våkna opp, og så liksom var jeg helt sånn... Jeg vet ikke, jeg følte meg så lett. Men så slo det av meg, da plutselig at, dette er jo etter den der healingen din, skulle jeg tenke. Det var det jeg ønsket, at du skulle få det litt lettere, eller få en endring. Da vi møttes første gang, så opplevde jeg at du bærer på en sorg. Og så har ikke jeg spurt noe mer om det, for det har ikke jeg noe med. Men den hadde jeg liksom lyst til å... Altså, det er en sjelelig knute. Det er veldig rart, fordi at det er ikke noe jeg snakker om. Men Hilde sier at hun kan se at jeg holder igjen, at jeg har knuta og... at jeg er veldig lukket, og det er noe som stemmer. Det er ting som har gjort at jeg har et skjold rundt meg, for jeg har veldig problemer med å stole på folk, for jeg har blitt skuffet før. Jeg vil jo egentlig ikke innrømme at det har noen effekt, for jeg har veldig vanskelig for å tro på sånne ting, men jeg må ærlig talt innrømme at jeg har kjent det. Så bra. Spennende. Ja, det er spennende. Mennesker er spennende. Jeg har gått med noe varmt. Nå er du ute og jobbe. Ta de litt. Hva gjorde jeg fortjent? Nå har jeg suttet den osten på, om jeg ikke har den i den store buen. Så jeg har den i en egen kontroll. Brenner seg ikke like fort og like varm. Ja. Bare husk å røre litt i den. Olav kommer til å være der ute litt. Nei, jeg vet ikke om du skal repetere. Nå kommer jeg til å spy hvis du skal gå ut inn der. Du kommer til å spy? Ja, men du trenger vel ikke å skrelle poteter. Olav, for sett meg det da. Gidde å jobbe ned plutselig. Jeg sier bare jeg kommer til å spy. Ja, for du spy. Jeg kommer til å gå inn og ut av den skia. Nå står på noe, kan jeg få si noe? Du tar. Etter, nå tiger dere alle ihop. Og så er det veldig stille. Nå etter jeg følte meg så veldig dreden i skaven av Stine, så kommer jeg til å endre holdning. Hvis jeg taper i kampen, og hvis jeg ble sett i kampen, hvis jeg taper, og så kommer jeg til å avtale med henne damer, eller han, at du er den første som jeg har sett i kamp, skal jeg avtale med damer, på grunn av det vemmelige. Så jeg fikk i skogen i dag. Så det kommer jeg til å gjøre. Jeg kommer til å sette deg alene først i kamp. Det skal du bare vite. Neste uke. Ja. Det tenker jeg ikke. Det var jævla dårlig gjort. Ja, det var dårlig gjort. Jeg sa dem som er i skogen. Det er kun arbeidsfolk som passer seg inn der. At Frank prøver å irritere meg og liksom svare meg tilbake noe som han aldri har gjort, det går helt fint. Jeg diskuterer jo gjerne tilbake til ham, men da... Er han en alltid liten en drittunge hvor det røyser seg og går? Hvordan skal du det? Skremte jeg deg litt, Rita? Ja, litt. Ja, men hva faen for å gjøre det? Er det vemmelige i kjeften med meg, og så sier jeg ikke en primkane? Da har hun skrapet mer tre før, og hun skrapet tre før hun ble født, den drittungen. Og så kom jeg og sa noe til meg. Du skal jo få deg så det fyger hit, da. Men du valgte jo å frekke kjeften ut av nordlandska der. Ja. Ja, så skal jeg ta den da, nedrollet litt.
Kan ikke holde på sånn. Det går ikke an. Må sørge gamle mannfolk. Jeg kommer ned litt senere, da. Ja, gjør det. Jeg vil ut i kamp for at jeg har lyst til å ha Finn ut fra gården. Men jeg skulle hatt en uke til. Du, nå kommer Stina. Hva skreller gjør du i alle fall? Ja, du har gitt meg oppgaver. Da skal jeg gjøre den oppgaver. Du er en habil arbeidsmann. Ja, jeg har i hvert fall ikke jaga ifra arbeidsplassen. Du ble ikke jaga fra potetskallen. Du jaga? Nei. Nei, hvis du kommer ut i skogen igjen, så blir det å jage deg. Like mye da også. Til og med hjortelusfluger er mer velkommen ut i skogen. Ja. La regne hølje. Hei, hei. Jeg bare synger og ler. Så skal mosten. Det går. Hvor lenge skal du holde på der, mosten? Lenge. Å, da tar jeg poteten med begge du lover, nå skal jeg. Bare vær der ute resten av tiden. Vi kjemper på et helvete. Litt action, mamma, nå. Ja, det var med at jeg jobbet og hjelpte å svette i pannen. Svettene bare at også den frekke kjeften jeg kommer som skulle være med dere. Det er du ikke veldig veldig. Det er lov å si fra. Ja, det føler jeg at jeg hadde veldig kort. Det er lov å si fra. For å skremme deg litt. Ja, kanskje du ble litt lei da? Jeg har vært irritert, ja. Det ble jeg. Ja, det kan jeg forstå. Nei, jeg tar hit en tur og snakker med Lina, hvis du er der. Ja. Hallo. Hvis jeg hadde sagt til Magnhild, gjort avtale med Magnhild, eller for eksempel Hilda, hadde du tenkt seriøst på det da? Hvis jeg hadde sagt til noen, nei, nå gjør jeg det helt seriøst. Nå setter jeg deg for en avtale, for hun vil ha kniv. Veldig lyst på kniv. Altså... Og så er det sikkert at hun er jo farlig for deg også, Stine. Jeg har spurt deg mange ganger om du har lyst til denne veken. Men du har sagt, ja, sett meg i kamp, sett meg i kamp, sett meg i kamp. Men vi forventer i spenning å se. Jeg har selvsagt holdt et trykk på henne Frank for at han skal stå ved det han har sagt. Han er jo veldig opptatt av ære og stolthet av Frank. Jeg ønsker personlig at den kampen skal komme i håp om at han finner Olav Ryk. Men skal han bare tømme ut dette med deg? Nei, men jeg sier bare at det her brenner seg i porten, så tømmer jeg deg ut. Ja, det kan du gjøre. Det var en god idé. Bare sier det brente seg i porten. Ja, det er veldig ofte det. Det er helt vanlig. Tømmer du. Det er klart for første kjempevalg. Storbonden Alina har nå fattet en beslutning. Hei. Hei. Ja, da var det første kjempevalg igjen. Jeg sa denne vekken at jeg skulle gå etter arbeidsinnsats når jeg skulle velge første kjempe. Og da har jeg egentlig gjort, men jeg synes at Finn spesielt har tatt veldig mange drittjobber denne veken, så ingen andre ville hatt, kanskje. Og så er det en person som har skilt seg ut på andre siden av skalaen, som jobber mye mindre enn oss andre, og kanskje gjort litt ting som ikke burde blitt gjort, og lagt litt dårlig stemning. Den jeg har valgt som første kjempe i dag, da er Frank. Og jeg tror du er klar over at du kommer til å bli valgt, og jeg tror du er klar for kamp. Mm. Ja, men jeg føler jeg har bidratt litt og stått på litt. Derfor. Du har da, men av alle som er her, så er det du som har stått på minst med ukesoppdraget. Jeg sier ikke at du ikke har gjort noe, men de andre har kanskje gjort litt mer. Jo, takk for den. Jeg kommer ikke til å gjøre noe. Jeg kan miste hele arbeidslusten.
Det går fint. Men hvis du trenger noen å snakke med Frank, så... Jeg har litt forbauset også. Ja? Du, jeg tror du er litt kaldere. Du er ikke varmt gilt menneske. Nei, hva kan du lære av, flire av? Du er ikke noe varmt godt menneske. Hva er det nå, da? Ja. Nei, du kunne sagt det med finere måte, da, føler jeg. Du er kald, da. Beklager hvis jeg virker kald. Ja. Prøvde å si det på finest mulig måte. Faktisk. Ja, men du kunne sagt det litt finere. Jeg trodde det var litt utidig. Da beklager jeg, da. Ja, ja. Du får bare gå ut og... Du er et kaldt menneske. Det kan du bare ta inn over deg, Lina. Dette kunne du gjort på en mye mer elegant måte. Ja, det var ganske rett. Det var et enkelt og greit valg. Det var ikke noe stor overraskelse. Det var ikke noe stor overraskelse, var ikke det, vet du. At han kastet den der osten. Det var vel ikke noe problem. Nei, men det var vel ikke noe vits. Kastet ut osten. Han har virkelig jobbet for å bli bestjemper. Du har stjelt alle eggene våre. Du ødler osten. Du gidder ikke å jobbe. Og så sitter han og sier, jeg tar videre. Lukt kjenner du ikke gjennom TV-skjermen. Og det er kanskje like greit, for nå har det gått flere uker siden deltakerne har fått vasket både kropp og klær skikkelig. Og ja, for å si det enkelt og greit, det begynner å lukte skikkelig mann på farmen. Helt seriøst, det stinker deg inne. Få opp et vindu med en gang. Frank i vei. Frank, i morgen er det dusj og alle sammen. Vi kan ta det her med sokker. Ja, men Frank, helt seriøst, det er nesten som å leve i en... Du har lagt alle skittentøyet ditt i en haug der. Det lukter faktisk ikke godt her. Det lukter som om jeg skulle dø her i noen som er død. Men du, her er komposthaug. Altså, jeg skjønner at folk lukter vondt her, men hallo. Grunnen til at vi vasker oss i dag er først og fremst sosial. Vi vasker oss fordi vi trenger det for å være sikre og trygge i forhold til andre mennesker. Det er veldig lenge siden den vaskingen vi holdt på med hadde noen medisinsk betydning. Og hvis vi skulle vaske noe mer, så var det ikke kroppen, men for eksempel hendene. For i løpet av de siste, skal vi si, 80 årene, og mer enn det også, så har vaskehyppigheten, altså hvor ofte vi vasker kroppen, har endret seg veldig raskt. I byene så var det nok en del som hadde vendt seg til å kroppsvaske en gang i uken, mens det på landsbygda nok hang igjen i et eldre mønster, hvor det i hvert fall ikke var kroppsvask oftere enn hver 14. dag. Det der blir bare tull. Skal du stoppe den her gule, eller en god lukt? Jeg tar god lukt. God lukt, den her. Oi! Er ikke fint? I 1914 så var Norge fortsatt et veldig fattig land, og et land hvor veldig mange bodde på landsbygda. Selv om det var kommet en del nye hygieneprodukter på markedet, så var det ikke sikkert at alle hadde råd til dem. Så det å kjøpe ferdiglagde varer var selvfølgelig en luksus, og forskjellen her mellom fattig og rik og mellom by og land var stor. På 1930-tallet satset såpefabrikkene for alvor på merkevarer, og den økende velstanden etter krigen førte med seg en rivende utvikling innen hygieneprodukter. I dag er dette en global milliardindustri, men i løpet av de siste årene har flere og flere blitt skeptiske til kjemikaliene i såpe og sjampo, og sverger til hjemmelagde, naturlige produkter. Da er det jeg skal lage balsamen. Da er det eplesidereddik. Og så har jeg et par dråper med duftolje for litt bedre lukt. Og så fyller jeg på med vann ca. 4 dl. Jeg hadde litt problemer med tørr hodebunn. Håret mitt har blitt mye enklere
Og han må gjøre det mye lettere, enklere å style. Jeg trenger ikke ha noe særlig hårpleieprodukter i det hele tatt. Jeg liker ikke kjemikalier, i hvert fall ikke på kroppen min og huden min i håret mitt. Og jeg bruker ikke noen kjemikalier hjemme heller når jeg rengjør eller sånne ting. Jeg vasker håret en gang i uka. Jeg trenger ikke vaske det mer. Det håret holder seg fint til siste dag. Ingrediensene i moderne hudpleieprodukter har skapt stor debatt. Et av de mest utskjelte stoffene er konserveringsmiddelet paraben, som har vært beskyldt for å være hormonforstyrrende og kreftfremkallende, og som ofte brukes blant annet i mange deodoranter. Sånn, da tenkte jeg skulle lage min egen deodorant. Er basisen der kokosnøttolje. Og så er det natro. Og blanding mellom natron og salt gjør at du svetter, men det kommer ikke noe svettelukt. Så i stedet for å stoppe svetten, som mange deodoranter gjør, så lar den deg på en måte at du kan svette, men at det ikke lukter. Litt E-vitamin, som jeg har oppi for huden sin del. Så det blir jo ikke en roll-on, men det blir en krem. Beste deodoranten jeg har prøvd, egentlig. Nå så frykter ikke han Frank hele tatt. Han kan bare komme ut og velge meg som andre kjempe, så skal han få den duen som han ønsker, og jeg gleder meg til å møte den. Fremover nå så kommer jeg ikke til å tenke taktikk. Jeg stoler på min styrke. Jeg ønsker fortsatt å hjelpe deg på gården. Jeg kommer til å stoppe. Jeg tror at det er min styrke at jeg gjør det, og jeg tror faktisk at jeg kommer til å nå langt på det. Og jeg sa det når jeg begynte farmen, og at jeg skulle vinne farmen på grunn av at jeg fortjener det. Og det skal jeg fortsatt stå for. Neste episode av Farmen, søndag 20.00. Regnvær skaper problemer for arbeidet på gården. Vil mentor godkjenne ukesoppdraget? Jeg håper jo at han skjønner at vi ikke kan male når det regner. Vi fikk ikke to strøk samme dagen. Nei. Du klarte ikke det? Nei. Grått. Det er klart for andre kjempevalg på farmen. Vil Frank velge Finn Olav? Jeg vil møte. Deltakerne blir bekymret når gården rammes av et mystisk dødsfall. Hva som har skjedd kan du se på TV2.no nå. Det det bare handler om er å være sosialt oppgjengelig. Og det er ikke du. Det er sannheten. Og den er hard å si. Det er sikkert hardere å høre, men liksom, det er det som er problemet. Men da kan vi jo egentlig bare få de tilbake da, for å ha overstått dette valget, så er det noe litt godt da også, at vi blir ti i stedet for det. Ja, det blir godt å bli ti igjen. Veldig bra. Da har vi bestemt oss. Før jeg sier hvem det blir, så vil jeg bare si at det har vært veldig hyggelig å ha dere her, alle mann, og at dere har vært her og lagt god stemning. Den som får lov til å bli her på farmen med oss, da er... Reidar. Tusen takk for det. Veldig hyggelig. Gratulerer. Ja. Takk for det. Hyggelig. Bra. Stå på. Gratulerer. Gratulerer. Ja, ja, oppholdet her har vært ganske lærerikt, interessant. Det føles som et lite nederlag også, å ikke komme inn. Det har vært fantastisk. Ja, det er det. Det er det. Sånn er det. Jeg var den eneste som stemte på Ida. Det at hun ikke kom inn, det synes jeg er litt kjipt. Nei, nei, nei. Hei da. Ha det. Nå feirer vi lunsj. Velkommen, Rene. Takk, takk, takk. Inn i galehuset. Det er veldig hyggelig å bli i galehuset, vet du.
Takk. Hei. Det var kjempetrivelig at dere ville ha meg her, da. Vi var helt enige, alle sammen. Mm. Ok, det var trivelig. Mm. Alle bare nyte stillheten og bare... Jeg ser ikke på en Reidar som noen spesielt stor konkurrent. Og jeg regner også med at han blir valgt som første kjempe relativt fort. Og skulle jeg da bli andre kjempe, så ja, da får jeg bare ta ned en tautrekking og drage til. Skal du og jeg ta en liten opprensing? Nå? Ja, her. Jeg tror det er litt tid nå, hvis det er stille nå, hvis det er sånn at det passer lapskausen. Ja. Jeg har jo tenkt at Alina har levd under et press. Jeg tenker at hun er litt anspent, så jeg kan få til å hjelpe henne med det. Og få litt mer indre ro, holdt jeg på å si, så har jeg lyst til å prøve det. Hilde sier jo da at jeg er lukka og at jeg har litt knyter. Jeg vet ikke helt hva disse knytene er, men og da stemmer jo sikkert da. Jeg er jo ikke den åpneste personen. Jeg er jo litt skeptisk også, så får se. Når jeg kjente på Alina, så kjente jeg vel mest på en stor sorg som jeg hadde lyst til å løse opp i, som jeg synes ikke hun fortjener. Nå skal du ligge og samle deg i 2 sekunder, og skal drikke masse vann. Det er veldig varmt. Jeg tror. Og pannen vår på høyre siden, og ansiktet. Jeg håper at Alina vil oppleve det som lettere å være både glad og muligens også lei seg. At hun åpner opp mer for følelser. Ok. Og nå? Hva skjer nå? Jeg har ikke noen forventninger at det skjer så mye akkurat nå. Men kanskje mer i løpet av en dag eller to. At det kanskje ikke går og kjenner etter, liksom. Nei, jeg skal være åpen for riktig. Jeg tror jeg er like skeptisk enda. Jeg må gi deg litt tid og se om det skjer noe. Yes. Pose. Du får vel ha litt oppi gryta også, mot oss det en liten grann. Ja, med litt oppi gryta. Mm. Kjøt er jo tross alt mangelvare. Og det er viktig at det rette folket får kjøtet. Tenk deg. Eia Frankås driver jo et tøft spill. Altså, det forsvinner veldig mye egg. Og ikke minst kjøt. Nå er det noe virkelig satt bukken til å passe havresekken når jeg og Frank skal lage middag i flere dager på rad, med kjøtt. Jeg tar en bit til og bygger litt, litt på kroppen. Nå disse dagene så har jeg fått veldig fremgang i armene. Jeg klatrer opp, rett opp i et tre uten å bruke føttene og har sprunget litt og kjenner det i låret at jeg har brukt de litt, så det er veldig fremgang disse herrene siste dagene har jeg fått. Så jeg gleder meg veldig til at jeg skal ut i kamp med Finn. Jeg var helt utslitt i dag. Savner ikke å være 14 stykker enn det. Og så ble for mye. Men nå med utfordrende så ble det jo ekstra mye, for det, de kjente ikke oss, så da ble det mye snakk over kakling. Det, snakk over det, og kakling der, og jeg husker jeg satt igjen med bordet bare, åh, gi fred. Må jeg gå og hente et glass med vatten. Du er så stakkarslig av og til. Hva er det?
det er skikkelig tarp han der. Ja, tarp som noen borsom. Mennesker er spennende. Nå er du ute og jobber. Ta de litt. Hva gjorde jeg fortjent til det? Nå har jeg suttet den osten på, om jeg ikke har den i den store buen. Så jeg har den i en egen kasserolle, så brenner den seg ikke litt fort og blir ikke varm. Men bare husk å bare røre litt i den. Olav kommer til å være der ute litt. Nei, jeg vet ikke om du skal ha poteter. Nå kommer jeg til å spy hvis du skal gå ut inn der. Nå går du til å spy? Ja, men du trenger vel ikke å skrelle poteter? Olav har forsett meg det da. Gid du å jobbe det plutselig? Jeg sier bare jeg kommer til å spy. Ja, får du spy. Jeg kommer til å gå inn og ut av den skia. Nå står bordet, kan jeg få si noe? Du tar. Etter, nå tider dere alle ihop. Det ses veldig stille. Nå etter jeg føler meg så veldig dreden i skaven av Stine. Så kommer jeg til å endre holdning. Hvis jeg taper i kampen, og hvis jeg ble sett i kampen, hvis jeg taper, og så kommer jeg til å avtale med hun damer, eller han, at du er den første som jeg setter i kamp, skal jeg avtale med damer, på grunn av det vemmelige som jeg fikk i skogen i dag. Så det kommer jeg til å gjøre. Jeg kommer til å sette deg alene først i kamp, det skal du bare vite. Neste uke. Ja. Det tenker jeg ikke. Det var jævla dårlig gjort. Ja, det var dårlig gjort. Jeg sa dem som er i skogen. Det er jo det er kun arbeidsfolk som passer seg inn der. At Frank prøver å irritere meg og liksom svare meg tilbake noe som han aldri har gjort, det går helt fint. Jeg diskuterer jo gjerne tilbake til ham, men da er han en alltid liten en drittunge hvor det røyser seg og går. Skremte jeg deg litt der inne? Ja, litt. Ja, men hva faen for å gjøre da? Er det vemmelige i kjeften med meg også, så jeg ikke er en primkane? Da har hun skrapet mer tre før hun var skrapet tre før hun ble født, den dredungen. Og så kom jeg og sa noe til meg. Så skal hun få det så det fyger etter. Men hun valgte jo å frekke kjeften ut av nordlandska der. Ja, så skal jeg ta henne nedråd litt. Kanskje heller på sånn, det går ikke an. Må søke gamle mannfolk. Jeg kommer ned litt senere, da. Ja, gjør det. Jeg vil ut i kamp for at jeg har lyst til å ha Finn ut fra gården. Men jeg skulle ha hatt en uke til. Du, nå kommer Stina. Men skreller gjør du den i alle fall. Ja, du har gitt meg oppgaver. Da skal jeg gjøre den oppgaver. Du er en habil arbeidsmann. Ja, jeg har i hvert fall ikke jaget ifra arbeidsplassen. Du ble ikke jaget fra potetskallen. Du ble jaget? Nei. Nei, hvis du kommer ut i skogen igjen, så blir det å jage deg. Like mye da også. Til og med hjortelusfluger er mer velkommen ut i skogen enn det, Frank. La regne høljen. Hei, hei. Jeg bare synger og ler. Så skal mosten. Vi går. Hvor lenge skal du ha deg på der, mosten? Lenge. Å, da tar jeg poteten med begge de lovene og skrelle. Bare vær der ute resten av tiden du ser. Vi kjente på et helvete. Litt action, mamma, nå. Jeg var med at jeg jobbet og hjelpte å svette i pannen, svetten bare at også den frekke kjeften jeg kommer som skulle være med dere. Det er du ikke veldig veldig. Det er lov å si fra. Ja, det føler jeg at jeg hadde veldig godt. Det er lov å si fra. For å skremme deg litt. Ja, kanskje du ble litt lei da? Jeg ble irritert da. Det ble jeg. Ja, det kan jeg forstå. Nei, jeg tar hit en tur og snakker med Nina, hvis du er der. Ja. Hvis jeg hadde sagt til Magnhild, gjort avtale med Magnhild, eller for eksempel Hilda, hadde du tenkt seriøst på det da? Hvis jeg hadde sagt til noen, nei, nå gjør jeg det helt seriøst. Nå setter jeg deg for en avtale, for hun vil ha kniv. Veldig lyst på kniv. Altså... Og så er det sikkert, hun er jo farlig for deg også.
Stine. Jeg har spurt deg mange ganger om du har lyst ut denne veien. Men du har sagt, ja, sett meg i kamp, sett meg i kamp, sett meg i kamp. Men vi forventer i spenning å se. Jeg har selvsagt holdt et trykk på Ona Frank for at han skal stå ved det han har sagt. Han er jo veldig opptatt av ære og stolthet av Frank. Jeg ønsker personlig at den kampen skal komme i håp om at han finner Olav Ryk. Men skal han bare tømme ut dette her? Nei, men jeg sier bare at det her brenner seg i botten, så tømmer jeg det ut. Ja, det kan du gjøre. Det var en god idé. Bare sier det brente seg i botten. Ja, det er veldig ofte det. Det er helt vanlig. Tømmer du. Klart for første kjempevalg. Storbonden Alina har nå fattet en beslutning. Hei. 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 Ja, da var det første kjempevalg igjen. Jeg sa denne vekken at jeg skulle gå etter arbeidsinnsats når jeg skulle velge første kjempe. Og da har jeg egentlig gjort, men jeg synes at Finn spesielt har tatt veldig mange drittjobber denne veken, så ingen andre ville hatt, kanskje. Og så er det en person som har skilt seg ut på andre siden av skalaen, som jobber mye mindre enn oss andre, og kanskje gjort litt ting som ikke burde blitt gjort, og lagt litt dårlig stemning. Den jeg har valgt som første kjempe i dag, da er... Jeg tror at på båten så er han egentlig en kjernekar. Han er verdens beste fyr. Jeg tror han er en kjernekar. Ja, han er egentlig en helt herlig fyr. Ja, jeg har ikke visst den siden. Straks på farmen. Jeg har sovet så godt jeg, etter den her knuteløsningen din. Det var så bra. Det blir dramatikk før første kjempevalget. På grunn av det vemmelige som jeg fikk i skogen i dag. Så det kommer jeg til å gjøre. Jeg kommer til å sette deg alene først i kamp. Jeg skal bare vite. Neste uke. Ja. Det tenker jeg ikke. Det var jævla dårlig gjort. Og i magasinet ser vi nærmere på de hygieniske forholdene på farmen. Grunnen til at vi vasker oss i dag er først og fremst sosial. Du har lagt alle skittentøyet ditt i en haug der. Det lukter faktisk ikke godt her. Det lukter som om jeg skulle dø her innan noe som er død. Det er komposthaug. Et forslag til dere. Dere to. Jaha. Så hjelper han meg. Jeg skal ha alle eikene der ute, for jeg skal ha mest mulig kraft og mest mulig næring i meg hvis jeg nå skal i dragkamp. Da vil jeg ha et svar fra deg nå. Ja. Var det du som tok egga den dagen det ikke var noe? Jeg har tatt et par. Nei, men som det er greit. Gå hjem med en deal. Hvis det er farlig, da blir du storbonde, så avtalt. Og du blir ikke ankjøpet. Da har vi en deal. Det? Du, det ante meg. Ja, klart det. Det ante meg at han kom og... Men det var ingen som hørte det her. Ja, men du. Nei, men du. Helt greit for meg. Ja, helt greit for meg. Hvis det kan hjelpe han i å få ut Finn Olav. Ja, helt greit. Helt greit. Plutselig så hen Frank ble en ganske god kompis med både meg og Olav. Så han er da en brikke i vårt spill. Spillet går ut på å få ut en Finn Olav. Han er en farlig konkurrent, så han må vi ha ut. Og da er plutselig Frank, han er irritert over en Finn Olav kjempelenge, så nå vil han ha han ut. Så han er egentlig på vårt lag uten å vite om det selv.
Ja. Og så to egg og så frokost. Frokosten i dag, det god mat. Ja, klart det. Så skål. Ja, skål. Jeg ser til den. Da skal jeg så velge første kjempe. Da regner jeg med at det blir han Frank som blir valgt. Han har terget på seg alt og alle med sin oppførsel. Han til og med bedt om å bli sendt i kamp for å få sin etterlengta taudragingskamp med Finn Olav. Jeg har selvsagt oppmuntret han til det, for jeg vet at skulle han ryke, så blir jeg storbonde. Nei, jeg får gå til å få meg litt klær, og skal hjelpe henne der med å oppe skrevet litt. Ja. Lite grann bare. Ja. Der har vi Franken. Nå ble jeg imponert da. Ja, nå ble jeg imponert. Er Frank også bort? Ja. Jeg er litt for å se om det var noe som skulle gikk til Ørjan. Nei, Stine sa så stridens hun er kjeft nå, så må komme med det helves vekk fra skogen, for jeg jobber ikke allikevel, så jeg... Sa hun da? Han tar seg litt nær av det, han. Han tar seg nær av Stine. Ja, ja. Men hvorfor sa hun da? Nei, det må gudene vite. Jeg er glad for å ha vært et lille arbeidslag han gjør, ja. Ja, så får vi noe sånn hjelp da, altså. Ja. Det ser litt morsomt å tenke på det, at vi klarer hvert eneste ukesoppdrag med en mann mindre. Ja. Frankan er jo en liten snik. Han snik seg til den siste 10 minutter av arbeid, så står han der og «Ja, hvordan har det gått her?» Altså, Alina går «Ja, kommer du å jobbe i dag?» «Ja, ja, jeg kommer, jeg kommer». Hun vet han ikke kommer. Det er liksom, de kaster bort tid og energi på en... drittunge som skulle ja, hatt seg en omgang med heftig god gammeldags juling. Shibom! Jeg har sovet så godt jeg etter knuteløsningen din. Det var så bra. Jeg er jo som sagt veldig skeptisk til sånt. Så jeg hadde jo egentlig glemt hele greina. Men jeg sovet som stein, og så drømte jeg masse rare ting. Og våkne opp, og så liksom var jeg helt sånn... Vet ikke, følte meg så lett. Men så slo det meg da plutselig at... dette er jo ikke den der healingen din, skulle jeg si. Det var det jeg ønsket, at du skulle få det litt lettere, eller få en endring. Da vi møttes første gang, så opplevde jeg at du bærer på en sorg. Og så har ikke jeg spurt noe mer om det, for det har ikke jeg noe med. Nei. Men den hadde jeg liksom lyst til å... Altså, det er en sjelelig knute. Det er veldig rart, fordi at, det er ikke noe jeg snakker om. Men Hilde sier at hun kan se at jeg holder igjen, at jeg har knyta og at jeg er veldig lukka. Og det er noe som stemmer. Det er ting som har gjort at jeg har et skjold rundt meg, for jeg har veldig problemer med å stole på folk, for jeg har blitt skuffet før. Jeg vil jo egentlig ikke innrømme at det har noen effekt, for jeg har veldig vanskelig for å tro på sånne ting, men jeg må ærlig talt innrømme at jeg har kjent det. Så bra. Spennende. Ja, det er spennende. Det er bra. Jeg har ikke jobbet noen ting. Bare slumpet meg under her og koset meg. Og så har de akseptert det. Det er greit, liksom. Og så har jeg spist lite sånn at jeg får brukt lite energi, sånn at jeg ikke tar så mye mat, eller... Ja. Så denne maten her, det er ikke næring i den driden som er her. Nei. Det finnes ikke det. Du fiser kanskje du ligger sulten. Ja. Når det gjelder han Bantata, så jeg har holdt meg litt avstand til den type folkeavslag, så har kanskje holdningen min forandret seg bittelitt når det gjelder meg. Så det var noe litt kjekt også til å drøse med den type folkeavslag. Det var litt kjekt også. Skal vi prøve en krokfing? Ja. Med venstre hånd, er du skjevent? Ja, vi kan ta den også. Jeg hører deg bedre. Fy faen, det var sterke fingre. Hva var det?
Hva er det hånda der, jo? Hva var det? Skal ikke jeg prøve deg i tautrekking i hvert fall? Du må ikke si det under middagen at hun dro kokfing. Nei, nei. Nei, for det, de vet ikke. Du må ikke fortelle det. At jeg nei, jeg sier bare at jeg mye sterkere enn deg. Du sier at du er sterkere enn meg. Ja. Ja. Det er veldig, veldig tidkrevende støt. Ja. For det er så mye... Men du må bare si hvis du trenger flere folk. Ja, ja, ja. Men det er liksom... ja, jeg vil helst skjære det ut selv, for vi har ikke noe annet materiale enn det der, vet du. Nei. Jeg må vise at de har bruk for meg. For Bantata er sterk og arbeidskar, det også. Selvsagt til å skjære tømmer og plukke potet og sånn, da trenger du egentlig ikke så forferdelig mye kunnskap. Så der tror jeg forskjellen ligger, da, egentlig. Nei, det synes jeg er litt kjipt at jeg får være med å bygge det, og så lage den vogga, for det behøves jo. Jeg prøvde jo å være med på det, eller jeg begynte jo på den ene meien og høgge ut da, men jeg fikk jo ikke være med der. Jeg fikk jo beskjed om å ta opp potet. Det er altså det til sammen 6 speil, og de er 2 stykker. Jeg kunne tatt enten en kort side eller en lang side. Det er det som er tidskrevende. Nei, nei, nei. Det der kunne ikke jeg gjøre, fordi... Det der skulle de gjøre. Jeg finner ikke det. Hva er det? Det mest irriterende med Tone er vel at den tjatra går stup i ett. Hun prater og prater og prater og prater, og skryter på seg litt som er som helt åpenbart for meg, at det ikke helt stemmer. Og det irriterer meg. Ja, kommer det til å stemme for meg, eller hvordan blir det? Jeg har ikke bestemt meg. Jeg har ikke bestemt deg? Du kommer litt an på hvordan det går i dag. Ja. Takk, stemmer jeg, dame. Du gjør det, ja. Og det blir Ida, da, så lenge. Nei, han har så lyst til at Tone skal bli her. Du er så arbeidsom og flink. Så interessant. Ja. Det er sånn spillet her, altså. Vi kan jo ikke få en jente uansett. Nei, men hvis ikke vi stemmer på samme fyr, så får kanskje hun Ida flere. Ja, ja, ja. Jeg vet at guttene går til å stemme på Ida. I starten så synes jeg det var veldig kjekt med litt fært blod her inne. Men nå synes jeg det skal bli godt når de reiser, for... Folk irriterer seg veldig over dem, og det er 4 ekstra. Da merker du godt her inne, for vi har ikke så god plass fra før. Det er det siste gang vi er på kjøkket nå, da. Min siste kokke. Det er ikke du er den siste gang du er. Det er ikke sikkert. Ingenting er sikkert. Ikke du, eller? Tiden er inne for å velge hvem av utfordrerne som får bli på gården. Sammen skal deltakerne bli enige om hvem dette skal bli. Jeg gleder meg så sinnssykt mye til valget er ferdig, og får bort 3 utfordrere. At vi blir en liten gruppe igjen, får harmonien tilbake. Og, ja. Jeg tror alle gleder seg til det, rett og slett. Før vi tar en avgjørelse for hvem som skal få bli, så synes jeg at hver av dere skal få fortelle litt. Så da kan vi kanskje begynne med Reidar. Fra første dag som jeg kom hit, så synes jeg at jeg har glidt godt inn i gruppa. Så føler jeg at jeg har litt å bidra med kunnskapen min på forskjellig praktisk arbeid. Tone? Jeg har vært veldig uheldig med det ukesoppdraget dere har fått, for jeg har ikke fått brukt noen ting av den kompetansen jeg har. Jeg føler det at sånn som potetopptakning og kjøkken og matlaging, det er ikke noe man trenger så veldig mye kompetanse på. Ja, Ida? Jeg synes jo at dere er en kjempegjeng alle sammen. Jeg håper jo selvsagt at jeg kan få lov til å bli her. Jeg lover da at jeg kommer til å jobbe. Så vil jeg nå være med til å løfte stemningen litt, jeg håper jeg. Og Bantata? Jeg synes også at jeg kan bidra ved å være sosialt og hyggelig. Hender at det er litt sånn sure miner her, og det er aldri meg. Aldri sur. Ja.
da kan dere bare ta dere en liten tur, og så skal vi bestemme oss for hvem som får lov til å bli her. Men veldig det rett, altså. Så han jobbet veldig hardt, den altså, ja. Lien. Men han er råsterk. Ja. For dere ja. Gutter, så tror jeg han skimmer. Han sa jo det at han hadde ting han ikke har skrytt av. Han sikkert holdt det litt tilbake også. Jeg har ikke noe forhåpninger i det hele tatt om å komme inn. For jeg har ikke gjort noe ting for å tekkes noen der inne. Jeg er alt for gammel til å begynne å skal tekkes og gjøre alle til langs. Ja, jeg ser den. Men det er klart, hvis den er interessert i å være her lengst mulig, i alle fall i løpet av de tre dagene, så må han være litt lur. Jeg synes også det er viktig å fungere sosialt. Og nå er han veldig snill og sier at man skal være litt lur og litt sånn, men... Tidligere på farmen. Den nye storbonden er verdens beste søster, Alina. Alina ble igjen storbonde på gården, men ikke alle ville at hun skulle få sin andre finalekniv. Jeg tenker at hun er nok med han. Ja, hun er mer enn nok med han. Frank ville bli førstekjempe for å få Finn Olav ut av farmen. Og Olav hjalp til med treningen. Det er ganske tynt her ute. Tar du dette ned? Nei. Det er lengre. Jeg kan jo logge på seg slakt. Fire utfordrere ankom gården, men bare en får til slutt bli. Stemningen ble tydelig preget av de nyankomne. For nå skal vi ikke bake noe mer. Ok, jeg har fått to rader. Tone har jo vært med å plukke poteter, men hun klarer ikke å gjøre to ting på en gang. Hun har sikkert plukket en bøtte med poteter når jeg har tatt tid. Ta det sakte og sikkert. Ok. Nei, jeg tenker jo at jeg har jo fått en god kontakt med de aller fleste mannfolkene der. Kast opp i senga hver morgen. Hei! Du skjønner hva kommer nå, Bård. Ja, det skal jeg. Er det klart? Hei. Ja. Det skal ikke inn på kjøkken, da. Hva i himmelen skal det nå der? Men tenk deg sånn som kjøper fire utfordrere her. Duger ikke i hele tatt, enten mot i haue eller klein eller hva gjør de her da? Du må ikke hisse på alt, Martin Olav. Du må ikke hisse på alt nå, men... Jeg blir irritert. Det kan jo komme fire arbeidskarer, sånn. Fire som kan bidra til å jobbe. Ja. Å gå og syte og klage over alle vondtene, jeg sier ikke at du har gjort det, men det er det andre som har gjort, det er helt uinteressant for oss. Vet du, det er sant, og da utfordrer du heller ingen, så stå på i skaven i dag, så har du en kjempemulighet. Får du vondt i ryggen vel, så strekk deg opp og si liksom at du skal være der, nå må vi ta pause. Hvis du skal ha en mulighet. Dette er tips for å bli med videre. Ikke jeg skjønner det, jeg har ikke noe, så tar det ikke personen ikke. Nei, fint. Ja. Jeg tror spesielt Finn og Hilde, de er veldig gammeldagse i holdningen til arbeid. Fordi det å drive gård kan være mer bedagelig enn det det virker som de gjør. Fordi trivsel øker jo kvaliteten i arbeidet. Nei, man må bare nyte livet litt mer. Hva skal vi gjøre nå? Ja, det var sånn som i går, kanskje, med ja. Å vi skal melke. Ta et høy melke, ja. Ja. Og ja. Da må vi ha hei, fire sekker med hei. De står ikke her. Nei. Så da er vi med deg først. Det kan jeg gjøre. Men takk for tjenen. Nå kommer Stine opp, og hun skal rugge vi, så det hender ikke. Nå
Ja, takk for det. Det var informativt. Takk for tips. Men begynner jeg. Stemningen på gården nå etter at utfordringen kom, den ble litt ødelagt. Mange sint, de vakner om morgenen og ikke vil helse på folk. Så det tyder at de gleder seg nå til at vi får stemt ut dem som vi ikke vil ha her. Tok inn egg i går, og da var det 4-5 egg der. Men det var ingen egg der i dag tidlig. Dere brukte ingen egg i maten i går. Ser ikke vitsen i folkens på å ta egg, altså. Nei, Frank. Jeg tror, du ute og gjør litt farskap? Og det mjølken er med deg. Nei, ikke jeg får skylde på egg og egg. Ja, det er jo ingen andre. Jeg kan jo si litt om dagen i dag. Du lurte på om du, Tone, hadde lyst til å være litt på kjøkkenet og lage lunsj i dag. Det var veldig kjekt med litt variasjon der. Så fortsett å reise på Voggo med Voggo. Du trenger vel alle mann reider? Jeg trenger noe Magnil i alle fall, så... Og så har jeg gitt Ørjan ansvaret for felling av tre og alt dette der. Så da må vi ha alle mann alle oppe i skauen. Vet alle hva de skal gjøre, og alle er fornøyde å bli. Yeah. Mm-hmm. All right. En del av ukesoppdraget er å felle 20 trær som skal kvistes og barkes. Her har utfordrerne en sjanse til å vise hva de er gode for. Da får vi begynne med deg. Hvor er vi merket? Oh, ja, no, no. Og vi skal felle 20 trær? Ja. Ja. Det er så perfekt som du får det, faktisk. Ja, bra. Hvor fin det blir, da. Ja, det blir veldig fint. Jeg skjønner ikke hvordan du slipper unna med å jobbe så lite. Hvordan faen har du greid å være her i 6 uker?